Velkommen tilbake. Nå skal jeg ha en liten samtale og snakke med Geir Yttervik. Og du presenterte jo veldig mye da med liksom hele prosessen fra liksom første nesten utstillingen. Mm. Som var på UKS, som du nevnte, med det her bordene og nærvær, eller de tingene som var sånn nært og familiært hjemme. Og til å ta helt liksom, rast på slutten til da bildene som du har laget i koronatiden. Vi kommer til å gå inn på litt sånn innhold etterpå, og motivene, og granske litt i det. Men aller først så har jeg lyst til å lese et lite utsnitt fra en bok. Du nevnte i sted, du hadde jo en utstilling på Kunstforbundet i 2013, var det vel? Mm. Og i den forbindelse så ble laget en katalog, og en tekst som beskrevet av en venn av deg og forfatter som heter Torgrim Eggen, som heter Tause vitner, som er denne katalogen. Og den anbefaler jeg alle å kjøpe året og få lese. Jeg sendte jo deg en melding, jeg hadde fått noe av deg, jeg sendte deg en melding, eller mail, ja, hvor jeg ville kjøpe den. Jeg satt liksom og gråt og lo om hverandre når jeg leste denne katalogen. For det er veldig, liksom, det blir så veldig nært på, veldig nær på. Mm. Men det er jo også du, når du nå formidler også verkene dine, så din personlighet kommer gjennom den teksten til av vennen din, som formidler det veldig godt. Mm. Og derfor har jeg lyst til å lese bare det første liksom, avsnittet i den boken, for å få en sånn liten kontekstualisering av da, Veitvet, som du også nevnte litt i sted. Og om det var liksom, å vokse opp der, for det er noe med det at det var jo veldig sånn sted hvor mange liksom, kunstnerskjer egentlig vokste opp på den tiden sammen med deg, liksom. En sånn liten gjeng av mange som har liksom blomstret opp. Enten liksom Tom Sandberg, som har kjent fotograf, og ja, Per Pettersson, og du, og Torgrim Eggen, og det er liksom... Gene Dalby, en veldig kjent dikter før. Punk-dikter. Mm. Så liksom, det er et sted hvor det bare blomstrer av liksom, kunstnerisk produksjon, på grunn av at det også er liksom, ganske røft miljø, da. På mange, ja, på sett og vis. Men det kan jeg bare, jeg leser teksten, og så kan jeg høre. Som en liten bakteppe. Det var en gang en drabantby i Oslo som heter Veitvet. Den finnes egentlig fortsatt, men er ikke lenger, så vidt vi er kjent med, et sted der historie skapes. Nå er bydelen etablert. Det vil si, det hangler og går. Geir Yttervik er jevngammel med Veitvet. Han er født i 1955, året da de første familiene flyttet inn i en solvendt skråning av blåleire, gravemaskiner og hastig oppførte boligblokker midt i Groruddalen. Ingen hadde tid til å vente på at det ble ferdig. Etterkrigstidens Oslo vokste fort og trengte desperat nye boliger, for øvrig nøyaktig som i dag. Og entreprenøren Olav Selvåg mente at han kunne skaffe dem raskt og billig. To boliger for samme pris som en. Et tilbud den blakke norske staten ikke kunne si nei til. Selvåg holdt fristene, men det gikk på soliditeten løs. Og så kommer det da, for en sånn fantastisk skildring av miljøet der du bodde i blokken. Liksom. Ja. Faren til Tommy Karlsen, som var en av naboene til Geir, hadde vært bokser. En dag skulle han demonstrere svakhetene i byggeteknikken. Så han kjørte knyttneven tvers gjennom veggen, inn til naboen, så gipsen og avispapiret spruta. Man kan altså snakke om en slags transparens, et for all del modernistisk og tidsriktig ideal. Problemet var at Veitvet ikke var kardemommeby for å plukke ut et populært litterært verk fra 1955, men mer lignet noe som hos Federico Fellini. Det var ikke alt som tålte innsyn. Det som ikke skal leses, og i hvert fall ikke skal snakkes om, opptrer som svarte hulrom i Geir Yttervik's bilder. Bagasjerommet på en bil gaper som nedgangen til Dantes helvete. En teltåpning gliper svart og varsler unevneligheter der inne. Og så videre og så videre. Så står det liksom om, ikke sant? Om liksom, at man spiller musikk og at man sitter og hører teksten liksom, og ting av liksom, mer horribel art som skjer hos naboene som da blir fengslet senere liksom, og får disse tingene. At man liksom, får med seg alt. Da. For det er så
gjennomtrengelig, og man hører alt av den her dårlige kvaliteten i disse. Mm, det var veldig lytt. Ja, veldig lytt, så alt kommer på en måte til uttrykk. Men jeg synes det bare var liksom, det er liksom betegnende for det her liksom kaoset, men samtidig liksom, ja, både det her bråkete, tøffe miljøet, men samtidig det her stimulerende, kunstneriske, vi har alle de kunstnere som også har vokst opp der, på samme stedet, og den her, man får et innblikk i liksom både liksom blandingen av arbeiderbarn, eller arbeiderklassebarn, og de akademikerbarn, som da kommer sammen, og også liksom, låne ting, og inspirere hverandre på forskjellig vis. Og det nevnte jo så vidt det stod også. Og Eggen, han skriver jo også i den her i katalogen, at enten så kunne man bli kunstner eller kriminell, som for å sitte på spissen, liksom. Litt sånn talende for dette her miljøet, som jeg synes er fint. Når jeg har liksom sett på de tingene du har gjort, jeg liker liksom bare, for å få liksom oversikt, liksom kategorisert, liksom, prøvde å liksom lage en oversikt for meg selv, hvordan man skal sortere de ulike fasene, og det kom jo også frem i den presentasjonen. For det er jo på en måte nesten sånn fire forskjellige faser man har gått gjennom, selv om det er jo glidende overganger, så klart. For man er jo ingen maskin, man er jo et menneske. Men hvor de første bildene er mye liksom fra hjemme, fra at du malte det du lagde, det nærme, og så er det ofte da, eller kom det da, de universe bildene, og de stjerne, som nesten ser liksom fotografisk ut, noen av de, for tross at det er malt, men det brukte jo også forskjellige materialer og voks som det fortalte om. Og til å bli nesten de her dokumentariske bildene, som på en måte er ekstremt biografiske, med de fortellingene om ja, både liksom det familiære og broren din og tape og bilulykke og veldig sånn yttre, men til slutt også ta nærværet med det koronabildene til slutt. Jeg vil gjerne liksom komme inn på det, inn de ulike fasettene i de ulike tematiske grupperingene. Men jeg tenkte aller først, siden det er jo sikkert mange studenter som følger med også, og det er liksom spennende hvordan du nevnte at det første utstillingen din var på UKS. Hvordan du fikk det til? Hvordan liksom, husker du hvordan det oppstod? Hvordan du ble tatt med? Var det noen søkningsprosesser? Var det liksom... Ja, det var jo som nå egentlig, eller jeg vet ikke hvordan det er nå egentlig, men søknadsprosess for å få utstilling og med stor konkurranse, selv om det var færre kunstnere kanskje på den tiden. Men opplevdes like vanskelig, så det å få en utstilling var jo, føltes også helt fantastisk, egentlig. Jeg har jo alltid vært veldig sånn konkurransedrevet, og spesielt alt som kan konkurreres i, vil jeg være best, holdt det på å si. Men uten å aldri være best, men jeg vil liksom, er det en som er foran meg når jeg sykler, så prøver jeg å sykle fortere enn han. Men så jeg hadde mange kompiser som gikk på akademi sammen med, som søkte, og de stilte ut. Og da tenkte jeg at da ville ikke jeg være dårligere. Så det var egentlig en sånn konkurranse, at jeg var ambisiøs, men fordi hadde det vært fremmede, så hadde jeg kanskje ikke søkt, men fordi det var de jeg kjente som jeg søkte, da ville jeg også søke og få utstillingen da. Ja, så da kom det også frem, det var en soloutstilling. Ja, det var en soloutstilling, så det var ganske stort. Det var to rom. Ja. Og var det hva slags materiale? Var det tegninger, eller var det maleri? Eller nei, det var mange store malerier, og så var det, men fra bare hverdagsgjenstander. Jeg malte bare en stol, det var forresten en litt mer abstrakt, husker jeg. Men det var alle, datteren min var 75 år, så jeg holdt på å lage dokkestue til henne. Så de møblene til dokkestua, de stilte. Jeg tok og lagde de som, så lagde jeg noen andre da, som er utgangspunkt i Munch og i objekter eller møbler fra. Så det var skulpturer. Så var det malte skulpturer da, malerier av de skulpturene igjen, og så tegninger samtidig av som det jeg viste eksempel på her, som var mer løs og kollasjpreget, men
Det var nei, søknad, og det å søke, det var måtte fotografere, ha en fotograf, lage lysbilder, sende inn, sitte og vente. Og jeg satt selv i juryen litt noen år senere, og jeg, fordi jeg hadde fått allerede en del avslag, så jeg visste hvor vanskelig det var. Så jeg, de gangene jeg har vært i jury, så har jeg alltid følt veldig sånn stor ydmykhet i forhold til søkere, da. Så jeg vet hvordan det er å få et avslag. Også når man kjenner juryen også, så er det jo enda verre hvis man får avslag. Det er en sårbar situasjon, men jeg har søkt veldig mye uten å få. Så når jeg fikk, så var jeg veldig glad. Det var ikke første gangen jeg søkte. Men Vikte, var det som enklere etter den første gangen, eller var det, brukte du, kom det i gang, rullet ballen litt da, etter den utstyrt med UKS, eller var det fortsatt liksom like? Nei, måtte like alvorlig, vanskelig. Mm. Og kravet til å ha noen nye ting. Og liksom, føre like sterkt. Ja. Ja. Da jeg hadde som mesteratelier som dette, så hadde jeg en av professorene, sa at han skulle ordne utstilling med på, for meg på Kunstnerforbundet. Det var ikke noe problem, altså, men så gjorde han aldri det. Og jeg malte da, mens jeg gikk på akademi, bilder som var veldig fjern fra det jeg gjorde etter hvert, da, som var mer symbolsk. Ja, mennesker uten klær, rett og slett. Mer sånne symboler. Som han likte veldig godt, da. Men jeg fikk ikke den utstillingen, så jeg måtte begynne å klare meg på egen hånd. Jeg tenkte vi skal snakke litt om det vi så i sted, med at vi går liksom, motivkretsene. For det du nevnte jo ja, at du malte nærebildene som da begynte på UKS, ikke sant? Og så gikk det videre med de her stjernebildene som ble veldig sånn bruset opp at det slo det av litt, ikke sant? Ja, det var veldig. Når jeg så det, så ser nesten fotografisk ut. Det er liksom, det kunne vært foto når man ser det. Men det er kanskje den teknikken at det liksom løser seg opp med den voksen som gjør det. Det var noe som jeg fikk til der, som jeg ikke vet helt. Jeg fikk en jobb. Det var en som spurte meg siden hun ble skilt, og mannen beholdt maleriet. Jeg hadde store stjernebilder, så tok hun kontakt med meg og lurte om jeg kunne lage et nytt. Så sa jeg ja, det kan jeg gjøre. Og hun tok det usett nærmest, men det var så mye dårligere. Så jeg hadde glemt hvordan jeg gjorde det. Det var ikke på langt ned så fint, og ikke fotografisk. Og det var ikke mystisk, og ikke, det var flatt og kjedelig. Men kanskje nettopp det at det var et bestillingsverk, eller at det er den stemningen du var i da, i den fasen, ja. Gjorde det. Ja, det var viktig. Ja, for når jeg så det, tenkte jeg sånn, både liksom kombinasjon med de her stjernebildene, men også litt sånn vanitas-motiver, stillebens-motiver, om det var noe sånn. Ja, og den piruett, det er sånn et verk som heter piruett, hvor det har sånne abstrakte former, som også nesten, som jeg spurte om, det kunne nesten virke enten at det var, det er en av to, ikke sant? At det kunne være sånn åndelighetsperspektiv, sånn Hilma Klint-aktig, eller om det er det kanskje mest ante, kanskje kunne være det her mer formende og liksom kalkulert, hvordan man skal, liksom utforskningene av figur og form, og lys og skygge, ja, i de tidlige verkene. Jeg jobbet samtidig med tegning. Stilte på Tegneforbundet med de store, med store tegninger, og alle hadde det drømmaktige, sett gjennom glass, stjerner, soler, halvmåner. Ja, det var jo litt ulike. Men det gikk jo så bra med alle de bildene. Jeg ble innkjøpt Nasjonalmuseet med flere, og Så det var liksom en suksess. Samtidig som livet mitt var i ferd med å rase sammen med skilsmisse. Og det er jo sånn stor forbruk av luksusmateriell, eller luksusvarer. Det er jo den andre delen. Når jeg har sett på disse bildene, så er det de som jeg synes er helt, de er så sårbare og vonde, men også veldig vakre. Og det er så nedstrippet, hvis vi husker det i sted, for hele begynnelsen av 2000-tallet, de rommene, som er liksom, det er nesten ingen skikkelse. Jeg får sånn vondt når jeg ser på dem, men veldig sånn
godt og vondt på en, for man kan kjenne seg igjen I det da, på en eller annen måte. Nettopp ved at jeg stripper for følelser, så blir det ekstremt følelsesladd. Men det jo så klart at man legger tingene, det subjektive selv, når man ser verket, at du klarer liksom da, du gir på en måte betraktet mulighet til å fylle det med det man har I hodet selv. Og det veldig fint å få den bli møtt, men det også den, når man ser det gangpartiet, som liksom sånn hvitt, og den trappen ned, og det to dørene på hver side med den stengte døren, eller stengte døren og den åpne, som igjen leder til mørket, det jo, og flere av disse verkene sånn, det så påtakelig, og man kjenner på en måte sånn sorg og smerte, og jeg spurte, kan man liksom, om jeg kunne snakke om det nettopp, fordi, og om det på en måte, for jeg tenkte at, når jeg så det, tenkte jeg at det her må jo være en for bearbeidelsesprosess av noe slag, uten at jeg visste om det kunne knyttes til til broren din. Og om, eller om det bare var at jeg kjente til historien, og derfor la jeg det I verkene. Hva kan det sies? Det en form for, eller var det en form for bearbeidelses... En begynnelse, for det senere, liksom når man kommer sånn 5-6 år senere, så ser man veldig tydelig I verkene ulykkesbilder av diverse slag, som både så klart kan være personlige, men også allmennmenneskelige. Ikke sant? At man, det kan være begge deler. Og det jeg også tenker med disse verkene noe som kan nå alle. Da. Sant? Ja, det var jo egentlig veldig sterkt å jobbe med dem. Også. Jeg gjorde jo en del sånne grep som man ikke tenker på når man ser det, og det jo for eksempel at jeg hevet vinduet litt høyere, og jeg gjorde en del sånne at jeg ville at jeg skulle ha en sånn klaustrofobisk lukka rom-følelse. Så det var ting jeg gjorde bevisst for å gjenskape en følelse av innestengthet. Fargevalget også var jo veldig viktig, da, at det var nesten fargeløst. Jeg ville ikke jobbe med to farger, jeg ville jobbe med den rosa fargen mot grått. Men så prøvde jeg med grått, og så ble den grønnlig, og så, så jeg måtte hele tiden passe på at det ikke ble farger, og da husker jeg han galleristen jeg hadde, da han var og så på det før utstillingen, så spurte han om hvorfor jeg hadde tatt bort alle farger. Og så fortalte jeg litt om det tekniske å gjøre det, fortalte ikke noe om historien, men jeg bare fortalte om hvordan jeg jobbet med rosa inn I den grå for at jeg skulle ta bort liksom den følelsen av at det var farger, men det skulle bare være den nesten litt sånn hudfargen innimellom som jeg var opptatt av da. At det skulle nesten være som et sånt åpent sår egentlig. Men det var så klart terapeutisk. Jeg grudde meg jo veldig til foreldrene mine skulle komme på åpningen. Jeg var engstelig for at de skulle enten bli sint, irritert, eller gå, eller gråte. Alle reaksjoner var... Det jeg forestilte meg, alle var like ille, egentlig. Men de brydde seg egentlig ikke. De så ikke hva det handlet om I det hele tatt. Du nevnte Munch I sted, at du var litt opptatt av Munch. Og jeg også leste senere at det var en ny... at Munch igjen har kommet som nytt blaff igjen I kunsten. Liksom. Og det et verk som jeg kan få assosiasjoner når jeg så det, den, som også en av den samme serien som jeg blir veldig betatt av. Det. Eller det var noe med de verkene som jeg synes helt fantastisk sterke. Men den som heter Parkeringsplassen I november, hvor man I det her rommet. Det veldig tydelig, det mørke rommet. Men den gangen her så det en litt varmere bruntone. Som sånn godhet som holder rundt I rommet som en form for trygghet som litt, det liksom lite brudd på en måte I den samme serien, og så det vinduet og ut av vinduet så ser man den parkeringsplassen som veldig opplyst, og så ser man liksom bilene og ungdommen der ute med liksom frihetsfølelse og på en måte så kan man både snakke om den her at man inndørs på tross at akkurat den får man liksom følelse av at det en trygghet I å være der inne med den fargen. Men samtidig også å se det livet der ute, liksom livsknist, på en annen måte kan man også tolke som den ensomheten at man står og ser utenfra. Ikke sant? Eller står her inne og ser de andre som har det fint der ute, og her sitter man I sitt eget lille hjørne og trygg. På en måte.
Men i forbindelse med det tenkte på i forbindelse med Munch. Fordi en av de mer kjente er jo det her kysset. Mm. Ja, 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 riktig. Ja. Så jeg bare, med en gang jeg så det, sikkert jeg har det i sånn fremme netthinden. Ja. Ja, med det vinduet. Men på en annen betydning, hvor det her er to kystene som går og sklir over i hverandre, som står et hjørne i et rom. Mm. For det rommet er veldig, det hjørnet er veldig sånn tydelig i ditt verk også. Mm. Men da, hos Munch, er det vinduet liksom mye mindre. Men det har den glippen til tilværelsen ute. Men de menneskene vil jo skjule det. De vil jo være sin egen lille liksom, kjærlighetsrus der inne. I motsetning til utenfor verden. Mm. Men det er liksom en annen. Men da tenkte jeg, er det om du hadde vært bevisst på det? Fordi nei, det var liksom ikke bevisst, nei. Nei. Men det er sant som du sier, fordi jeg malte to, til den utstillingen malte jeg to bilder med lamper. Mm. Og det tenkte jeg var et lys, da. Ikke sant? At det var det ikke det, det harde hvite lyset, men det var det varme lyset. Mm. Men ja, på en måte så skulle det være ambivalent det også. Det skulle ikke være noe entydig. Nei, og det er jo det som ja, den ser at er veldig den dobbeltheten, og som du nevnte i sted med den historien, hvor mange eksemplene, vi hadde ser mange hele tiden daglig, så skjer det jo at folk har det kjempefint, og folk mister folk. Eller sånn. Det er mange historier, parallelle historier, og det er jo det som er livet. Mm. Sant? Sånn, veldig banalt, men samtidig også, det er jo det som er. Og det vises jo også i de her bildene. Mm. Som både det her nærværet og fraværet. Og det kan man jo si også med, hvis man kan knytte som sånn tematikk også, det at du snakker om i verkene dine, at du er opptatt av virkeligheten. Mm. Så selv kanskje, hvis, kanskje det er et stjernebilde som kanskje var enda mer fravær, da. Men nettopp ved fraværet er det også nærværende ved deg i, liksom, det, i det store universet, det lille i det store. Mm. Ja, det lille i det store har jeg vært veldig opptatt. Så nå har jeg vært innom de her liksom, tunge, de små maleriene dine, som er ekstremt sterke og kraftige. Og følelser av det. Men samtidig så går man da videre til det enda mer direkte, ikke sant? Med de ulykkesscenene som du også viste, og de bortvendte ryggene, at man ser alltid ryggene. Og det har du også nevnt, at du er veldig opptatt av rygger. Mm. I stedet for å ha, du sa også med ansiktene også, det her, noen som ser og hvem som betrakter, hva er det som skjer. Det er kanskje den nysgjerrigheten også, hva det er å være menneske. Mm. Vet ikke, at man hele tiden lurer på. Ja, det er alltid noe ukjent, tenker jeg, i, overalt, som man ikke helt vet. Det var, til og med kanskje tolker feil. At det er veldig mye som kan se skummelt ut, men som er bare en... Jeg har vært veldig opptatt av det Sigmund Freud-begrepet Unheimlichkeit, Uncanny Valley, som går på det, når det velkjente blir, eller det hjemlige da, blir skremmende. Det er jo at en saks kan være et mordvåpen, men det kan også være noe du klipper ja, et eller annet i. Man får jo legge på seg ganske mye kunnskap etter hvert, som også kan både forsterke noe, legge at man bare husker eller legger merke til det som forsterker noe i ens egen bevissthet, som underbygger. Eller man kan finne nye områder som, som jeg prøver å liksom naturvitenskap. Men det har alltid endt opp med psykologi, veldig mye psykologi egentlig, så det, interessen min er, ligger veldig på det indre livet til mennesker, og hvordan fortrengningsmekanismer, hvordan man drar med seg veldig mye erfaringer som man ikke har et bevisst forhold til, men som preger en i det ubevisste da, hvordan man legger, hvordan man tolker ting. Da tenker jeg det Uncanny Valley, da synes jeg Veitvet da var helt perfekt for det var så mye ulike. Jeg leste akkurat nå, forrige uke var det bokmagasinet Klassekampen, da skrev Per Pettersson om en lengre artikkel hvor han skulka gymnaset i et helt år og bare gikk rundt. Og egentlig så hadde han veldig mye av de samme erfaringene, eller jeg hadde mye av de samme erfaringene som han. Vi var jo venner i det på den tiden. Han som har skrevet Ut og stjæle hester. Så han hadde og satt hjemme og bare fordypet seg i litteratur og prøvde å finne ut av livet. Eller, samtidig som han hørte og så brutale ting i nære
For han fortalte meg en av de siste bøkene han skrev, så var det en far som banket opp sønnen sin, og han sparket han, så han letta nesten en halv meter over bakken, og sa at det var helt sant. Det var ikke noe han hadde funnet på, så det var veldig sånn både og. Man hadde det litt sånn felinske, rare livet, men også ekstrem brutalitet i en... Jeg holdt på med en utsmykning på vei ut, og da traff jeg mange av disse folka fra barneskolen igjen. Og da kom han ene bort til meg mens jeg sto og malte da, på veggen der oppe. Blikkene koselige, sa han. Jeg går hjem. De snakket alltid presens. De klarte ikke å snakke liksom, noe, om noe annet enn akkurat det som skjedde. Jeg går hjem, jeg, sa han bare. Sånn. Og så blikkene koselige. Sitter to mordere ved bordet. Så det blir liksom ikke god stemning, så han bare så orker ikke å sitte der lenger. Han ene hadde akkurat sluppet ut, da, fordi han hadde drept kameraten sin. Og det var bare 4 år siden, så det er fremdeles et sted for, liksom, for den sammensatte tilværelsen. Da. Brutalt og drømmete. Alle de som drømmer om å komme bort derfra, som både... Per Pettersen har jo lagt alle bøkene sine til Veitvet. Så den er på en måte en sånn virkelighetslitteratur som han har... Så jeg kjenner meg jo igjen. Han nevner meg litt i den siste boka også, faktisk. Men som naboen, da. Du har nevnt i et intervju at du ønsket å bli forfatter tidligere. Kan du sånn si noe om det, eller hvorfor du gikk vekk fra det, eventuelt? Ja, det var litt rart egentlig at jeg hadde lyst til det, fordi en ting var jo at jeg likte å lese. Jeg begynte å lese veldig tidlig, litt sånn vanskelig litteratur. Foreldrene mine var jo veldig engstelige når jeg leste spesielt Jens Bjørneboe, da, fordi jeg synes han var, de likte ikke han. Han hadde en veldig skremmende innflytelse på ungdom på den tida. Han fikk de enten til å bli homoseksuelle eller alkoholikere, stoffmisbrukere eller forfattere. så alt var like ille. Men det å fortelle det episke liksom, i livet, da, den fortellingen som er dramatisk, vakker og storslått og virkeligheten er, den har alltid interessert meg, som Dostojevskij for eksempel. Det er veldig... Men Jens Bjørneboe, det påvirker livet mitt veldig, veldig mye. Så har jeg gått på en del skrivekurs, og har hatt en drøm og et ønske om å skrive. Men på en måte vanskeligere å skrive enn å male. Kanskje nærmere? Ja. Jeg skriver jo uten handling. Nei, jeg maler jo uten handling, og så... Så har jeg gått på skrivekurs, og så har de lærerne sagt at det skjer jo ingenting her. Så må jo ha noe som driver det framover. Så det bare maler på en måte. Når jeg skriver, så skriver jeg bare det jeg maler egentlig. Det er ingenting som skjer. Folk bare står stille og ser etter og ser. Så da var det... jeg har fått høre at fra læreren at det må... få noe, du må jo lære litt å skrive en handling, og det synes jeg er veldig vanskelig, egentlig. Jeg vet ikke hva den handlingen skal være, fordi... Nei, nå var det kanskje greit å bli maler. Ja, ja. Så... De er veldig mettet med handling og innhold. Men jeg vil ikke vite svaret, eller jeg vil ikke vite hvordan det går, egentlig. Men ja, du har også begynt liksom å tegne siden du var 13, liksom. Når jeg tenkte sånn, da er det nesten som om ja, det å skrive for deg er sikkert en måte å være i verden på, liksom. Gjennom hånden som du liksom beveger deg gjennom tankene, at du kobler det på da, på en måte. Og det var veldig fint at du nevntes da også, det at du under koronatiden da, begynte å når du sto opp, male i sånne raske akvarellene eller skissene bare for å liksom våkne opp litt. Ja, så være litt i verden. Ja, og si hei, liksom. Ja, var litt sånn. Vært veldig fint. Kan jeg anbefale at man bare lager sånne enkle... bare ta noe som står på bordet, tilfeldig.
Har du lyst til å si en siste ting? Nå må vi kanskje snart begynne av runde. Men en siste, er det noe du vil si om de koronabildene før vi kanskje tar noen spørsmål? Om noen har noen spørsmål? Å være i verden er jo viktig, som jeg sa litt innledningsvis, at jeg har brukt bilder som et sånt vindu mot virkeligheten. Det er kanskje blitt mer virkeligheten nå enn det var kanskje min egen fortid. Speiler meg selv ikke så mye i bildene som jeg kanskje gjorde før. I hvert fall ikke har jeg gjort det siste, da. Siste halvåret. Selv om jeg gjorde jo ikke det da jeg begynte å tegne heller, eller begynte med å stilte på UKS, da speiler jeg meg heller ikke i bildene. Men samtidig så kommer jo det inn uten at enten man vil eller ikke. Så jeg har mer lyst til kanskje nå å speile verden enn å speile meg selv. Eller det åpne vinduet mot verden i stedet for å bare ha det introverte blikket eller introspektive blikket. Eller bare fange det med strøket og nærvære ditt der, liksom. Ja, så bare registrere kanskje noe der ute på en annen måte. Men jeg er jo veldig opptatt av farger, så jeg vil jo kanskje jobbe litt med liksom renere fargeuttrykk, tror jeg. Også. Men det skjer ting på atelier som man ikke kan kontrollere. Ting bare oppstår, og så vet man ikke hvor det kommer fra, så må man bare... Så det er ikke alltid at uansett om jeg vil noe annet, så blir det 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 blir. Men jeg ser nå i hvert fall nå at det er mer åpent mot virkeligheten. Det er spennende å se hva som kommer nå fremover, mer og mer. Man vil kanskje også om 5 års tid og se hva som er når man ser tilbake igjen, hva som har skjedd og hva som har blitt fanget opp. Det er også sant at det ikke skjer noe dramatisk i livet mitt som jeg kan bruke. Som setter spor og preger. Ja. Men tusen hjertelig takk til deg, Geir. Ja, takk. Takk for at jeg ble invitert.